Är det bildlampan ens jag? Ja. Vänta. Det är du som har låst upp här. Ja, men jag kan inte det jag kom på, ja. Vi har köpt oss bordgrill. Yes! Alltså 150 kronor. Det är ju skitbilligt. Pokey pokey. Poker bara lite. Sommer och trafik i Moss. Ser jag bara. Ska vi se. Pröva att skunna lite grann på Ufta. Vi hade flax i dag, för nu är det massa trafik. Ja, exakt. Herregud. Vi är lite tidigt ute. Vi ska hämta sushi. Vi ska överraska mamma med sushi idag. Men vi ska inte hämta den för 10 på, så det är liksom 6 minuter till. Och det är lite dåligt med parkering där nere, så då står vi här och väntar. Vi står nu vid, vad heter det, turistkontoret i Moss. Jag tror inte det är där fortsatt. Det ser väldigt tomt ut. Så akkurat nu så är det parkeringsplats med ingenting. Men vi var ju på Staples i stad och fick oss sån bordgrill till 149 kronor. Herregud, det var ju helt vilt. Ja. Och jag tror vi tog sista. Så där hade vi flax. Och så var vi inom skolan och jag fick köpt mig nya joggeskor, för de joggeskor jag har på mig nu, som är på en måte, som är de enda joggeskor jag har, faller lite från varandra, sålen som delt sig på mitten och så innebär så snubblar jag jobben, för det snubblar jag på jobben för den bretter sig. Så jag ska, men jag ska inte börja att bruka de nya joggeskorna för jag har fått gott i min lite, så jag ska pröva gå runt med dem när jag går hemma. För att hvis jag tar dem på mig för första gången på jobb, så kommer jag helt säkert att få gnagsår. Och det gick inte. Och så fick jag också med någon sån, och så var vi lokalt de andra skorna jag köpte. Det är ju inte sandaler, men det är ju lite sån, det är ju inte pensko heller. Nej. Vardagssko. Kan man kalla det. Jag visar dem fram med vloggen efterpå. Så kan dere bedømme selv hva slags sko det er. Jeg tok sånn der og flyttet håret mitt sånn fancy til morgen i dag. Nå tror jeg ikke dere så det i det hele tatt. Det syns ikke så veldig godt i håret mitt uansett. Men nå som det er så varmt, så må jeg håret bort fra ansiktet når jeg jobber, eller så svetter jeg gjerne. Så... Kø, kø, kø. Guru la ut favorittene sine i sted, og en plan with me fra planalover.com, eller med klistermerken derfra. Og i morgen så skal vi legge ut glosseboksen. Det er i morgen vi skal legge ut glosseboksen. Ja. Ja. Jeg har så oversikt. Oversikt! Og så blir jeg sliten inn i armen, så nå får ikke Guru lov til å være med. Jeg kan snu den sånn da. Er det en ny den t-skjorta også, eller? Jeg har kjøpt den på Hennes & Mauritz i går. I går når vi var der? Ja. Jeg håper, jeg husker ikke at vi var på Hennes & Mauritz i går, men det, jeg husker jo det nå. Så... Hva var det? Jo, jeg kjøpte meg jo t-skjorte på Hennes & Mauritz i går, ja. Men jeg tenker etter. Ja, men så flott! Men det også hjelp! Og så, Åh, herregud, hvor godt! Ja, kommer du på. Bortsett fra... Ja, men den kommer av med. Tushy. Det. Show the people. Show the people. Den er jo kjempefin da. Og som jeg skinnjakka til, så blir det jo, for jeg har... Ja. Og som jeg den svarte skoa som jeg... Jeg har jo bare pen... Det er jo de penskoa jeg har. Ja. Nei, for det vil jeg ta... Vise om kjolen din da. Ja, men det er ikke vise om kjolen min da. Jeg vet ikke. Men, Har det regnet i byen nå? Nei. Jeg sa jo det at jeg skulle vise dere skoene jeg kjøpte meg i dag. Dette er på en måte de litt mer pynta, men samtidig hverdagslige skoene. Men det er ikke skoene jeg kommer til å bruke på jobb, for eksempel. Men jeg kjøpte meg joggesko som jeg skal bruke på jobb. Og de her er bare helt perfekte. For det første så er de kjempelette. De sitter så deilig på foten at det er ikke morsomt engang. Og de koster 199 kroner på tilbud. Så jeg og Guri kjøpte vår like sko. Twinsies! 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 Hva har vi her? Jo, vi har en sånn sleeve for MacBook. Guri, vi forsvinner ut av bildet. Og så kan dere tenke, da tenker dere sikkert, ja, men Gauro og Pia, skjerp dere. Hva skal dere med en sånn? Dere har jo ikke MacBook. Jo, men det har vi!
rareste fortellingen ever. Rent teknisk så har vi den ikke liksom her fysisk akkurat nå. Nei. Men ja, vi har snakket om hvor heldig jeg og Guru er mange ganger. I dag er det et sånn typisk eksempel. Mamma er så stolt av jobben jeg og Guru gjør med YouTuben, og det at vi tar det såpass alvorlig som vi gjør det. Så mamma har nå gitt meg og Guru det mamma kaller et langtidslån. Ja. Noe som vil si at vi kan betale tilbake over lengre tid. Men i dag så var jeg og Guru på Lefdal på Høyda, og fikk veldig god hjelp av Daniel som jobber der. Mm. Fantastisk fyr. Og så han liksom, han var litt sånn, han måtte undersøke litt, for han var egentlig TV-fyr da, men han, jeg synes han kunne masse. Ja, ja, ja. Og det han ikke kunne, det fant han ut av kjempekjapt, og var veldig hjelpsom. Mm. Long story short, jeg og Guru har kjøpt vårs en MacBook Pro. Yay! De skal sette den opp for oss med litt sånn antivirus og noe andre greier. Ja. Sånn at vi slipper å sitte her og klø vår sju og bare, nå kommer vi ikke lenger. Jeg skulle ha klart å finne ut av det. Jeg har tross en iPhone, men samtidig så tror jeg det her er noe helt annet. Ja. Så mamma har hjelpet oss i dag til å gjøre en skikkelig god investering i yes. Et veldig bra utstyr, holdt jeg på å si, som ja. Vi kan bruke til bedre redigering, blant annet. Bare, altså, timingen er merkelig egentlig, fordi at PC-en min har bare tatt kvelden. Så jeg og Guru har nå på en måte ja, en tre ukers tid. Ja, delt min. Mer. Delt Guru sin, så var det litt sånn, ja, kan jeg sitte ved PC-en nå? Kan jeg sitte ved PC-en nå? Heldigvis har Guru fått seg kjæreste, så PC-en er ledig innimellom. Ja vel. Så timingen der har vært veldig bra den nå. Ja, ikke sant? Men i hvert fall, vi får melding fra Lefdal når den er klar, så jeg tror vi håper at vi skal få hente den i morgen. Så vi kommer selvfølgelig til å vise den frem da. Mm-hmm. Men, har vi verdens beste mamma, eller har vi verdens beste mamma? Ja. Ja, Guru, jeg tror ikke det helt har gått opp vårt. Nei. så jeg kjøpte det her selv da. Yeah. Veldig viktig. Men, neida. Som sagt, vi har verdens beste mamma, og en mamma, altså... Jeg tror nesten det som betyr mest for meg er ikke nødvendigvis det at vi har fått en MacBook Pro, liksom, men det er det at vi, at mamma tror på det vi holder på med, at mamma skjønner hvor alvorlig vi tar det, mamma tror på oss da når det gjelder det her. Og derfor så har hun liksom valgt da å låne oss de pengene, noe som er utrolig snilt. Ja. Og... Så det betyr veldig mye å ha støtten til mamma når det gjelder YouTuben. Ja, ja, ja. For det er ikke nødvendigvis noe alle hadde forstått. Og da å ha mamma som på en måte nå nettopp har funnet ut at hun kan like ting på på YouTube, som går inn og liker hver dag, og hun deler liksom fra Facebooken til bloggen, så deler hun der, hun liker, hun kommenterer, hun dukker opp på livesendingene, og hun er med i vloggene, og det er liksom... Ja, hun er med i videoer. Nå skal vi snart filme en ny taste-test da med mamma. Så det er liksom sånn... Altså, det er vanskelig å forklare hvor mye det faktisk betyr da. Ja. Det er det. Det er jo det. Men så tusen, tusen takk, mamma! Tusen takk, mamma! Armen sitter litt fast her. Ja. Det ble jo sånn... Men nå skal jeg redigere Glossybox-videoen til i morgen. Jep. Og jeg skal rydde på kjøkkenet. Yes. Fin fordeling. Let's go! Da sier vi natta. Det er ikke mørkt ut engang, og jeg skal gå og legge meg. Men jeg begynte på jobb klokka 6 til morgenen da. Så jeg er trøtt. Vi ses i morgen. Tusen takk for at dere så på i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så snakkes vi. Natta!